Skru ned den sånn, før jeg starter litt, så jeg tror jeg er en Jan Bananrap. Jan Banan her. Jan Banan, skal du synge om min venn Jan? Jo, jeg heter Jan! Hva er Jan? Jeg liker ikke tran, men jeg er glad i banan. Det jeg spiser jeg hver dag jeg står opp. Jeg har ikke stå opp. Når jeg står opp, hvis du skjønner hva jeg mener. Yo, jeg heter Jan Babian. Jeg liker ikke tran, men jeg er glad i banan. Jeg gjør meg fett på banan hver jøvedag. Jeg har en venn som heter Dag.